på Jensen. Legg den i krysset! Og der det 1-0 til Røa! Og nok en gang det en perle av en scoring! Innlegget da mot Brochmann, og Henninga meget god, og det 1-0, og det Maria Brochmann som setter den. Så det lille går, så kommer det seg helt gjennom, og så setter den i nettet.